Oi, oi, oi. Prokk. Oi, oi. Dobbel trøffelburger. Klokka er 8:30. Vi skal på tur. Trøffelburgeren på Burger King. Jeg synes det var ding, ja. Det var god. Putt et trøffel på det, så blir det bra. Ruben og jeg, vi skal ut og selvrealisere oss selv litt I dag. Hverandre, vi skal ut og selvrealisere hverandre I dag. vi skal bare liksom rundt oss og sjekke ut litt ting og bare ha det gøy og høre på musikk og kulen egentlig. Kristelig himmelfartsdag I dag. Som det også heter på engelsk, Pinterest. Nei, hva heter det på nå? Pericost. Nei, det heter noe sånn dust på engelsk. Nei, heter det bare Ascension Day. Jeg trodde det heter noe sånn der pentagram. Ja, nei, jeg blander med, det den som om en uke. Det Pentecost Eve. Jeg har bare sett I kalenderen, for det står det på engelsk. Det Pentecost Eve, var det jeg blandet med, men det noe annet. Det vet jeg ikke hva for noe, Pentecost. Ja, hva det for noe? Hva Pentecost? Pentecost? Det aner ikke, jeg har aldri hørt om Pentecost, ja. Så I dag det bare Ascension Day. Det var ikke like lettest navn. Men det forventning til dagen da. Den starter jo ganske bra, så det sånn... Vi må klare å holde på dette her nivået hele... Vi må ikke la det gå nedover nå. Det var noe bunker da, eller var noe fabrikk, eller noe et eller annet nedlagt. Og alt. Jeg vil ha alt. Alt sammen. Nei, vi har fått noen kule locations som vi skal titte på. Ascension Day. Johnny gikk I bakken, oi, oi, oi! Måtte liksom bare ta en liten pissepause. Vi kan bare kalle det en pissepause da. Kan kalle det. Fordi hvis ikke det noe her, så må jeg uansett pisse. Jeg bare fra motorveien så bare så jeg noen togspor som så litt sånn gjengrodd ut. Så jeg tenkte bare stikke kjapt bort og bare se hva det var for noe. Her det en gammel bom. Gammel bom! Det gammel bom med ny lås. Det hyggelig her. Ja, det fint. Jeg håper vi finner noe sjukt fett. Så nå vi I gang med et sånn klassisk Halvor-prosjekt, hvor jeg har sett noe på veien. Og så finner du en snarvei. Så finner jeg en eller annen snarvei for å finne dette. Det ikke en snarvei, men vi bare loker rundt, og det bare surrer, og nå surrer vi rundt. Vi må krysse en elv nå. Ok. Jeg vet ikke hvordan vi endte opp her. Eller jeg gjør jo det egentlig, da. Nå mangler vi bare at Ruben blir bitt av Hoggorm, og jeg blir bitt av Flott. Nå mangler vi bare at det ikke noe togspor, vi har bare sett feil. At det bare... og at vi må gå samme veien tilbake. Det jo klart at det jo ikke så gøy å på en måte bli med på tur langt ut I Gokk for å liksom dra og se på det her, eller hva vi ser på en gang, ja. Ser på noe, egentlig. Nei, hogstområdet. Vi har dratt helt hit for å se på et hogstområde. Det fint hogst, da. Det flott hogst. Hogst. Fin hogst. Veldig bra hogst. Nei, jeg stikker tilbake til bilen min. Ja. Hvis jeg kommer med noen flere forslag om å svinge av veien, så sier du bare liksom, hey now, bro. Nå spurte vi faktisk noen naboer, og det syke at det bor folk her ute. Det jo, det sykt. Det sykeste. Ja, men vi spurte hvertfall noen av de sinnssyke folkene som bor her ute, om de... De lurte på hvor vi var her. Og så sa vi at vi hadde sett fra motorveien, at vi var helt sikre at vi hadde sett en sånn gjengrodd jernbanespor. Om det finnes. Men gjorde ikke det, da sa han at det nær. Det ikke noen jernbane her. Det var det han sa på sin dialekt, som akkurat sånn som jeg sa det. Jeg skal bort og nappe litt I den døra der borte. Ok. Du napper I døra! Hva dette for noe? Dette jo, her det en fisk. Kanskje det akvarium? Kun sakkyndig betjening. Det, jeg føler liksom litt på meg at det ikke... Det gjelder deg og meg. Det høres ikke ut som det så veldig spennende. Jeg synes det noen strømgreier. Nei, men konklusjonen på det stedet vi akkurat nå, det suger ganske greit. Ja. Men kanskje det lurt å gjøre det, at jeg liksom, på en måte bare demper all forventning til dagen nå. Vi har liksom bare kommet disse dumme sidesporene mine. Sidespor. Det jeg har lyst til å se. Det ikke noe jernbane her. Det ikke noe jernbane her. Han kan jo ikke ha skjønt noe av hva vi dreier med. Nei. Bare kommer to rare folk. For det det, Ruben. Ja, du det du også.
Jeg sa til deg for mange år siden, du må passe på å ikke bli sånn som meg, men dette her er jo bare, du er rar som bare, altså du er så rar liksom. Jernbane. Jernbane, nei, det var lurt på hva greia var, han går sikkert inn til kona, da, ja, det var to gutter ute her, ja. Og det var jo lett etter gammel jernbane, jeg sa det ikke noe jernbane her, men de lurte på om det ikke var noe jernbane. Men nei da. Det er det. Stopp nummer én. Forlatt. Fabrikk. Det er det det blir. Ja, det er det det blir. Ok, da bare gjør jeg det samme. Få se hva det her er. Hva det her er for noe da. Thank you.
Spot nummer en, da. Ja, den fabrikken, jeg kan ikke si hvor den og sånn der som alltid, men det en gammel papirfabrikk. Cellulosefabrikk. Cellulose. Jeg må ta med. Det begynner å bli varmt. Nå skal vi møte et par lokale polakker, holdt jeg på å si. Lokale polakker. Lokale pokaler. De skal vise et sted hvor jeg har vært før. Jeg var der i fjor sammen med Egil og Stig, så sjekk ut det. Jeg har kjøpt brekkjern! Men nå skal vi tilbake, for det var et kult sted, så jeg har lyst til å gå dit igjen. Og så skal vi til en annen plass også, som befinner seg i distriktet, der jeg ikke vært før. Jeg glemmer meg veldig. Kaldkrigsbunker. Ja, kaldkrigsbunker. Det min personlige favoritt. Jeg må bare være ærlig om det. At når folk spør meg, hva liker du av Halvor? Så den kaldkrigsbunker. Det synes jeg fett. Den på topp. Ja, gi meg en deilig kaldkrigsbunker, så skal du se meg. Da blir jeg sånn... Ja, det fantastisk, det det vi skal. Så det en tyskerbunker, en kaldkrigsbunker, og så får vi se om det blir noe mer, men det spørs om vi rekker også, fordi vi langt hjemmefra nå. Langt hjemmefra. Ikke hjemme. Ikke hjemme. Skal på fisketur. Ja, ja. Ikke hjemme. Ja. Ja. Ja, noen har jo prøvd å fjerne det. Ja. Det sjukt fett, ass. Sett i et historisk perspektiv, da. Kan det være tysk? Ja, jeg har prøvd å tyde det. Men så her det skikkelig vanskelig å se hva det står. Ja. Lein, sein, fein. Snakk om å bare tråkke inn i historien, liksom. Her det sånn stalaktitter som går hele veien gjennom. Oi, oi, oi. Ja, se her. Det nesten dem. Den ene der går hele veien. Ja, der har vi den. Bra at Olsenbanden skal liksom være her. Hæ? Ja, Olsenbanden tar gull. Så det jo, men de har filmet på hans tånd. Så står de skal liksom finne en gjenvult bunker, så de står liksom og borer inn i en vegg. Åja. Oh, men den boringen gjør at det blir friksjon i veggene. Så det en sånn kanonkule. Så den begynner liksom å fyke av gårde på de skinnene. Den ganske fet, hvis ikke dere har sett den. Vi kommer til å elske den. Det mye mindre sopp og sånn i de tyske bunkerne enn det som de kaller krigenanlegg. Ja. Det liksom akkurat de bygd bedre. Ja. For å liksom være preventivt mot råte og sånn. Ja. Mens kanskje de mer moderne anleggene bare liksom tar for gitt at de kan bruke noen luftrenser til steder. Ja. Prøv å hoppe ut her, du kan se bort dypt der. Her det ganske mye vann, bare så du vet det. Vi kan gå inn til andre siden. Nei.
virker som det har vært et eller annet her også som noen har prøvd å fjerne eller noe. Ja, dagslys. Hvordan det du... Hvor det vært den da? Ser ut som at man blir født. Ut av en klump med betong, liksom. Ja, ja. Ja. Hei, sånn. Hallo. Det ser jo helt sykt ut. Det er jo faktisk strøm på. Ja, det det. Kanskje man kan sette i gang noen uroligheter med, ja. Sånn, i Europa, liksom. Ja. Springer ut fjellet, og så lager man på en måte en bunker inni. Det er sånn at anlegget ser ut. Det är
Det är mycket mer träning, kanske lite mer att bita folk här. Ja, akkurat. Aktiviteten som har pågått här. Inte en hytte eller något? Ja. Cool. Yes. Vart är det inte? Det är en sal. Det är en kvart på de här. Så man har nästan kunnat flytta på det för att studera de olika områdena. Ja. Åh, oh, ja. Der faller golven ned, da. Faller Ja, det är nödutgången det här. Ja, det er det.
Den her skal jo være sånn. Sånn. Så bare skrur man den der fast, og da strammer du døra. Da setter du døra I spenn. Ja, det sant. Jeg vet ikke om jeg. Ja, det Ja, det går videre inn. Det var en eller annen kars et skrivebord, liksom. Takk for en bra dag, spremser vi. Ha det! Og nå merker jeg at jeg sånn overstimulert, kan jeg kalle det det. Det så mange inntrykk at jeg sånn sliten med å fordøye dem. Det føles ut som det mange dager siden at vi var på det første stedet. Ja, det mister den tiden. Ja, ja. Det føles ikke ut som at det I dag vi egentlig kjørte hit I det hele tatt. Awesome. Det var mye greier. Masse greier. Det det beste jeg vet. Det mye greier. For mye greier. Greier. Jeg balanserer mitt rotete hue med for mye greier. Greier. Ja. Ja. Det da jeg har... Ja, og høl. Men høl greier. Fett høl. Ja, men det her var en bra tur, synes jeg, Ruben. Det synes jeg også var halvfull. Ja. Jeg har hatt en veldig bra, hva var det fant ut, dere? Pentecost Day, det var neste uke. Ancient Day. Vi har kost oss, gjort masse. Nå jeg helt kjørt I huet, fordi... Veldig sliten. Det jeg er nå er faktisk kjørt I hodet, det må være etter definisjon. For jeg har kjørt hodet hele dagen, og kjørt, og alt handler om kjøring. Og jeg har sett mot horisonten lenge. Men det var bra. Mm. Så vi har masse muligheter. Alle mulighetene ligger foran oss, Ruben. Ja. I hvert fall deg, da. Ja. Men bare siden du ung, så prøver jeg å henge meg litt på dine muligheter. Så alle mulighetene ligger foran oss, så lenge du velger smarte ting som jeg kan kaste meg på. Tenker jeg, da. Det er I hvert fall min strategi. Ja. Det ganske vanlig strategi, egentlig. Ja. Når man begynner å bli litt på en måte en sånn haspin, så det viktig å kaste seg på de unge pistolene der ute. Ja. Det veldig smart. Ja, det faktisk veldig smart. Så mer av det. Mer? Mer! Ja, takk.